Det er 3 uker akkurat i dag siden jeg mistet han i gulvet på butikken. Møtte Felisa med litt fart, men det var ingen tydelig skade på han. Men det gikk ikke an å slå på ingenting. Så jeg vet da søren om at det er en sånn god følelse å være å ha fått den tilbake. Jeg vet ikke helt. Jeg tror det har vært godt å vært uten. Det har vært G, det har vært O, det har vært D, det har vært T, det har vært godt, det har vært godt, det har vært godt. Og nå er den tilbake. Og det er dere også. Velkommen til en ny vlogg, i alle fall. Så koselig at dere abonnerer på vloggen min. Fortsett med det, og gjerne oppfordre alle andre til å abonnere på vloggen på min kanal. Og så, nå skal jeg forlade den her, og så får jeg sjekke. Jeg vet ikke om jeg vil ha mobil lenger. Men forlade her på til å sjekke om jeg har fått noen snapper eller noen meldinger de siste 3 ukene. Det har vært godt å være uten, faktisk. Det har det. Men vi får bare lade opp oss og se hva som er innpå. Sånne tips og råd angående julegaver til barn og til ikke minst tenåringer. For det som er greia med gaver til tenåringer, og jeg har jo tenåringsjenter, så jeg får jo prate for jentene da. Det er jo ofte så ønsker man seg jo klær og sminke og sånne ting. Veldig mange gjør det. Det som kan være lurt, det er jo å kjøpe også gavekort hvis at du ikke vet helt hva du kan gi, så kan det være greit å gi en gavekort. Og da kan det være litt lurt å sjekke ut litt, fordi at hvis du kjøper gavekort på et senter, så er ikke det kortet kan ikke brukes på H&M og Kubus og kanskje BikBok og sånne plasser. Eller BikBok tror ikke jeg har eget kort, kanskje noe lenger, men det sjekker dere ut. I alle fall et sånt senterkort, det går ikke på H&M. Et annet råd, det kan også være hjemmelaget ting. Hvis du vet og du ser at ditt barn, barnebarn, jeg skal bake, for eksempel, så kan det være lurt å lage en sånn krukke med alle ingrediensene i, bortsett fra egg og melk og sånne flytende ingredienser som man kan tilsette selv. Det kan være kjekt å lage sånn, kanskje man får brownies-ingredienser på
oppi en sånn krukke med lokk på. Rocky Roads, der bruker jo vi å lage. Kan også være veldig fint å få lag på lag på lag på lag krukke. Pynte med sånn lite sånn visp, kanskje. Jeg tror søstrene Grene har sånne små visper, kanskje. Så det er mange som har det. Hvis du har noe liggende hjem, så hekta på. Eller en kvist av sånn grankvist eller et eller annet. Men å sløyfe på med ingrediensene som mangler til det, og med hvor langt det skal være inn i ovnen og sånne ting. Det kan være et sånn tips da. Eller lage karameller for eksempel. Det er også veldig fint. Har du sånne tomme, fine esker hjem, så er jo de ganske så fine i seg selv. Sånne smykkeesker eller sånn, skjønner jeg, uten, ikke noe sånn med sånn firma på, kanskje. Men tomme bokser som bare står der, som du, kanskje du har fått gave i dem en gang, de kan brukes på nytt og legge litt bakepapper oppe, så legger du hjemmelaget karameller eller mandler, brente mandler, sånne ting. Og sløyfer på, eller bånd på, så har du venninnegave. Venninnegave trenger ikke å være så veldig dyr. Venninnegave er ikke noe sånn familiegave, da. Så det er jo sånne ting som man kan gjøre. En annen ting som også går an å gi, nå snakker jeg litt sånn generelt, eller ikke generelt, men snakker litt mer om tenåringsjenter, da. I og med at jeg har det, så tenker jeg også en sånn, et abonnement til Estrid. Estrid er sånne høvler, rake høvler, som du får kjøpt dem i mange forskjellige farger. Men det kan dere sjekke ut på estrid.com/no. Der står det masse informasjon. Jeg tror jeg har jo en sånn en, og jeg er super fornøyd med min, i alle fall. Og jeg tenker, tenåringer, både jenter og gutter, kan ha sånne rake høvler. Det kan være, som jeg sier, du får masse forskjellige farger å velge. Og det håndtaket da, det skaftet, det har du hele tiden. Så velger du abonnement om du vil ha tilsendt kniver. Hver måned, andre hver måned, eller hver tredje måned. Det velger du selv. Jeg har hver tredje måned, og da får jeg tre nye sånne kniver, som du bare setter på. Og det koster meg 95 kroner, for så hver tredje måned. Da blir det trekt automatisk fra kontoen din. Så har du tenåringsjente eller barnebarn, uansett, så er det, eller for din egen del, hvis du er voksen, så kan du også tegne abonnement. Nå blir det litt reklame for Estrid, men jeg er kjempefornøyd med min Estrid i alle fall. Så det er også et sånt tips som man kan tenke på. Sjekk ut estrid.com og velg abonnement, hva som passer din økonomi, ikke minst. Det er du som skal gi det bort. En annen tips kan jo være gi bort overnattinga når koronaen har gitt seg litt, så kan man gi bort overnattinga, notere på et kort, skriv flere punkter nedover hva du og ditt barn, ditt barnebarn, kan gjøre sammen i 2021. Det er så mye dere kan gjøre. Og da går du inn i en avtale, der skal du gi bort til barnebarn for eksempel, så kan det være en overnatting, det kan være en kinobillett, det kan være en tur i svømmehall, altså nå koster det her litt, men du skjønner, så ta med tilt, overnatte skogen, når sommeren kommer, våren, sommeren kommer, gå på skogstur, dra på fjelltur, som jeg sier, hvis dere tar, nå er det litt råd, litt, det er dyrt å gå på kino. Det er det. Kinobilletten er en ting, og så skal man jo ha noe å kose seg med, da. Man kan ta med hjemme fra, det er jo lov.
Så det er også noe som dere kan gjøre. Eller ta bakedag. Bakehelg skal barnebarnet overnatte fra fredag til søndag. Så lag et opplegg. Har du et barnebarn som liker, som er gamer, som liker å sitte og spille, så lær deg litt. Spill, altså vær med og spille fotball, for eksempel. Det er jo kjempe det de elsker, barnebarn. Det er jo at besteforeldre blir med på sånne ting. Fordi at barnebarnet kan så mye mer enn besteforeldre og liker å vinne. Så la dem få lov til å vinne den kampen. Det er sånne ting, men du skjønner, det er, og det som du lover der, det er hugga i stein, for å si det sånn. Det skal ikke glemmes. Så du skriver på sånn seks sånne, seks, jeg mangler en finger, seks sånne punkter nedover, om overnatting, om bake, tur, skogstur, overnatting, et telt i skogen, grilling til sommeren, dra på tur til sommeren sammen, sånne ting. Fordel det litt annet hver måned. Hvis du vil gjøre det oftere og satt på flere punkter, så er det opp til deg. Men da har dere liksom avtale for annenhver måned som skjer det nå. Da skal du ha barnebarnet den helga, og da skal du på tur. Så har du hytte, så ta med barnebarnet. Finn på ting, da kan ta med deg noen kompiser for den del. Gjør ting. Det kan også være en, det er super, sånne gaver er så utrolig superviktig. Og de må selvfølgelig holdes. Så det er jo sånn masse sånne tips og triks til dere som dere kan tenke på. Det var litt om gaver og sånne ting. Angående gave, innpakning og papir og sånne ting. Så jeg har også kjøpt på Panduro. Det er ofte så får man kjøpt sånne, kan man kjøpe sånne ferdigpakker der det ligger sånn papir og innpakningsbånd og sånne ting. Men jeg tror man ofte blir lurt, egentlig, fordi at det er den rullen som papiret er pakket på, den er jo så tjukk. Så det er ikke, kanskje får du 3 meter på hele rullen. Og, ok. Så jeg valgte i år, det er ikke sikkert det, altså, det kan være at det finnes så mye med rimeligere alternativ enn det jeg har. Men i alle fall, jeg gikk til Panturo, de hadde sånn til her er 10 meter papir. Vi valgte sånn trær på. Jeg har kjøpt tre, for her er det da 3 ruller til prisen av 2. Så kjøpte vi sånn med noe sånn grått papir med hvite stjerner på, og så har vi en som ikke er åpnet ennå, det er sånn sort, men noe sånne buskas på. Så det her totalt så er det her 30 meter. Og vi har jo til neste jul, og kanskje jul etter der, vi har 30 meter, og vi trenger ikke det, det går ikke 30 meter i år. Men vi har kjøpt den, og da får du liksom en gratis hvis du kjøper to da. Det er også litt reklame for Panturo det her nå. Så det er sånn tips til dere. Sjekk ut litt sånne ting, for man kan ofte bli lurt. Det skjer, skal ikke jeg si at de lurer folk, men Europris eller Rusta eller sånne kan kanskje ofte ha sånne ferdige pakker da, med det man ofte tar, og så tror man at det er, oi, ja, men det er så masse meter på den her, og der kommer man hjem, så er det kanskje 3 meter på hele runden som skjer. Inni her så er jo den litt, den er jo det er ikke den største. Det er ikke noe sånn, det er ikke noe rull inni her forresten. Det tror jeg. Men ofte så kan jeg rullen inni og være så stor, og så er det litt papir på bare. Men det var litt sånn tips og sånn om råd og tips til jul. Et annet tips som jeg vet mange, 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 mange sliter med i år, det er det økonomiske. Fordi at man har på grunn av en pandemi fått redusert sin stilling, eller i verste fall har mistet jobben og står helt uten jobb og frustrert og frustrert og frustrert. Og man vet ikke hvor i alle dager man skal gjøre. Et tips til meg, det er i alle fall sånn som jeg har lært meg i mange år,
så er det her med man hiver inn en søknad til NAV på ett eller annet, man søker om stønad, man søker om hva det er, arbeidsavklarings, sant? Alt det her er NAV-brev, NAV-stønad. Og så sitter man der, og så har man en klump i magen, og det sitter. Det fester seg liksom hele kroppen, fordi at man vet liksom ikke hva får jeg til svar. Og det er ofte så går man jo og er veldig bekymret, fordi det her er svaret som skal komme da, og hva får jeg da til svar. Så flere tips fra meg er blant annet, la helg være helg. Det råder jeg dere til, for det at uansett om at du går og venter på det brevet, positivt eller negativt svar, så det positive svaret, det kan du også lese på mandag, eller det negative svaret kan du også lese på mandag. Fra fredagskveld til mandag, så la denne postkassen være, la digipost være, la mail være. Hvis du absolutt må, så må du sjekke. Men det er sånne ting som man lærer seg til etter hvert. Når jeg drar ut hver dag, så har jeg en avtale med meg selv. Fordi at man vet det som aldri, for at regningene kommer. Nabrevene kommer. Alt det her, det kommer ting i postkassen enda. Selv om at Digipost har tatt over veldig mye. En ting som jeg har lært meg, at hver dag når jeg drar ut hjemme etterfra, sjekker jeg aldri postkassen. Den sjekker jeg på vei inn ytterdøra når jeg kommer hjem. Fordi at det er sånne ting som kan ødelegge. Hvis at jeg åpner denne postkasseluka og ser at det ligger noe brød der, så murrer det her. Det murrer, så det setter seg i hele kroppen. Den her er bekymring, det er lag på lag på lag på lag på lag. Og så det er mange av oss, det, vi har ikke bare oss selv å tenke på. Vi har også andre som skal ha mat, som skal ha klær, som skal ha sosial omgang med sine venner, som skal være med på aktiviteter, avgifter her og der, sånne ting. Man må sette seg med ta kontakt med forskjellige firmaer om å få dele opp regninger og sånne ting. Når man har det forferdelig tøft økonomisk, og det vet jeg at det er mange, mange, mange som har i år. Man har ikke den økonomien november, desember, jul i år som man hadde i fjor. Og da er det sånn, så lærer dere her grepet her, liksom, sjekker postkassen når dere kommer hjem. For da kan dere ta den støyten da. Positivt eller negativt svar på brev. Regning eller ikke regning i postkassen. Har ikke noe å si. Jeg kan gjerne dra ut på morgenen postkassen. Kan være, eller på morgenen. Jeg kan gjerne dra ut etter at postbudet har vært her. Men her sjekker jeg aldri postkassen. Den postkassen der skal ikke få lov til å ødelegge min dag. Og det kan være et tips å ta med seg. Ja, vi skal sjekke brev, og vi skal åpne brev og alt det der. Men i år så er jeg vite at det er så mange, mange, mange flere som sliter. Og det er også for dere unge som sitter og følger med, også på min kanal, så vet jeg det at det, som mamma og pappa har nødvendigvis ikke den økonomien i år som man hadde i fjor. Og det er trist, men vi håper at ting bedrer seg, og at neste jul blir sånn som den har brukt å være. Så vi satser på at vi må jo ha trua på det. Så det er sånne tips, i alle fall som jeg kan gi dere noe av erfaring. Så da får dere kos, takk. Det var litt sånn små tips fra meg da, så jeg håper at noe kan hjelpe i hvert fall. Sjekk ut litt sånn ting og tank til gaver. Alternative gaver i år. Det er hjemmelaget gaver. Jeg laget med
hjerte og sjel. Så satser jeg kanskje på det i år. Nå er det litt kaffekos, og så... Oi! Ja, vet du, vi har begynt å gjøre det, tror jeg. Vi har det. Vi hadde liksom, det var tomt for, julestemning. Ingen av oss som hadde noen julestemning her. Så da fikk den ene... Hele datteren lov til å sette opp juletreet, pynt og monterte selv og sette opp selv. Så det, ja, det er for å få litt sånn stemning i, få litt sånn julefølelse. Jeg tror det melder inn og snø før jul, så jeg håper at det kommer litt da. Den juleuka kunne jeg komme litt snø, for nå ser det jo sånn vårlig ut. Det er supert det også. Supert, supert. Alt er supert, men litt snø da. Det kan være litt sånn melistryss før julaften. Uansett, kos dere videre, så skal jeg kose meg med kaffen min. Så snakkes vi ganske snart. So tell me tonight, won't you come home?